Herren være vi tikkun. Lat hon okkom öll bia. Herra allvalde god himmelske fægir, som ikke brøyting etla omskiftingar skutje tja. Vær tøkkon ter fyrir nage ive nage, som to i taimon undanfarn og togenon hevet sunt okkon og fetrum okkara. Og vær byen til fyrirtjev okkon sinter okkara, fyrir Jesu Krist skuld. Og gjør navn tøyt durmet til frelse og til styrke tja følge okkara, hetta sommare som vi nå liva og oppliva og i hesson forgångelige høyme. Og gjev okkon i hesson are okkara tøyme skulle komme, ta sælet for inn i et himmelska rujtje, fyrir øynborna son til Jesus Krist, som vidt der liver og rævor i øynløyka høylava antans og en sannur god altor og æver atlar. Vi skulle i det vi gjør ferna til analyse lesa ur 4 Korintbrevnen til Paulus, ur kærlagskapitlen og leve årene såleis og Jesu navnet. Kærlagen fettler omgante bostor, men hversta så det profetagavur, så skulle der forenda etla tungur, så skulle der takna, etla konløyge, så skal han forenda. Til at vi kjenner pørston og vi profeterer pørston. Men ta et fullkomna kjemur, ta skal ta forenda som i pørston. Ta i var baden, tala i hans og baden, hugsa i hans og baden, dømt i hans og baden. Men så gjerne våre medvår, har vi lagt badenaskapen av. Til at nå sutja vi til speklige gata, men ta skulle vi sutja andlig til andlig. Nå kjenner jeg pørston, men ta skal jeg kjenne til fullnar, og vi sjølver til fullnar kjenter. Men nå vil jeg ta verande trygg og vevn og kærløyde, hese troi, men største avtøymon kærløyde. Amen.
Nøye vil vi okkon og frigjør fra gode fægjernon og Herrenon Jesus Kristi. For høsten her og høsten hist, var godske lov og ære, som vil vår Herre Jesus Krist, vår Far, ville være. Så fævorst og løvsjottande synker Grundtvig, og i salmen vid byrja av å gjøre for gudstjenestene til Annelise her og i det vi. Hesen salmer hever en sorgbløyan dam, og vi minnast det som vær. Det som hver årstøyen hever til okkara at bæra. Vi opplever nå søgn sommare. Nå sommar at hesten og lojer, og hestens svallige vinter kjøttfæra at løysa sommarlåte av. Det som vaks og var nå byggve til skorar. Hever liva sommare og en mynd av menneskeløyvenon og i allar tess brøtt og fjallbrøyte lilløyka. Og medan vi opplever hetta, vi her i Vesterkirkene og minnast, og sier takk for Annelise. Annelise Vinter, født Nikolaisen, som nå ikke orskar møyra. Vi sier takk for det hun var Arne i Danmark og i Herfølge, og nå mange Arne i Havn. Her hon og Mats sette bygg ved landaveien og opp alt og sønne bøtten og kærløyka. Vi sier takk for det han var av sånne arbeidsplasser, av hospitalene og sjukrassysterskolen. Alle stedene donalig, nærløgt, og som samstarfellege og vindfolk tok til. Faglige klok, hot argumenter, her lusta vær, og gauur veløyere. Gauur veløyere, gau og ravun, som hun bær fram og i kærløyka. Vi sier òsne takk for hennara livs rønslo og evne, her som nøygavun hun gjør det bruk av og i tjenesten for teg, og i bruk hava for hjelp og omsorg. Vi skulle hitja ned i etter kærlagskapitlet til Paulus, her som han sier såløsnar vi enda vi at størster avtøymon kærlag. Arnta nevnte vi trygg og vøvn og kærlag. Hese troi sier en høyla i apostelen, og så legger han at træt, størster avtøymon kærlag. Omsorga, vidring og anlid. Hese troi likla hotøkjene tjatøymon, og i heva vi menneske at gjera og i sånne starve. Det vil seg alla stedene. Her folk av bruk for okkon, og henne utdratt i håndene fra hjelparfølge frelsarens. Hese hotøkjene har vi nevnt av vår omsorgan, vidring og anlid. Hese innehalta og i grunnene og verene øysene til besta, som hver øynstaker kan gjeva av seg sjølven og i samskiften vi anna folk eller andre mennesker. God til å give okkon, som Paulus sier, trunna, vånene og kærløykan at samskifta vi. Og vilja vi så hava gav samskifte vi okkara medmennesker og grannar, så det hese anbøyene. Og brukar vi hese, som man sier fyrr, gjerra vi ut vi hese, så sa det gamle, ta hesta vid viner og gav medmennesker.
sagt hever væri, at de som hugsa ånder, så de vilt og yngst, hugsa vær foreldredøra, meka eller bødd, de vysa omsorgan og viling. Og i nutida samfellan som hevast velfjerna, som fattast eller mangla mengt, strøyast vi sjukløyka, likamligan ansvel og andligan, etler krutjvaltar utan størvis møyning. Her òsne bruk fyrir omsorgan og hjelp. Og vi i altøynar hendernar og føturnar av møstarno. Til det hever han kallt okkom. Og så det alltid glede tøyende, ta i følge gonger vel, tøymelige og antallige. Men ta som eldre mot i tilværende, det her som jeg vil si, minne kan skal gjøres merkinga leis. Men i ødlom førum så takka av de gamle gode, så de visste seg vel færen som menneske, og i hans hånden hvordan vukte og vente. Sjukdomar og fortregeligheter annars gjør ikke mannamon. Det ikke persons anseelse, halt jeg gamla danska bibeltøyingen sier. Og hvis lukkar omstøver så nøya sjutjer og vel og fatatjer, rujtjer og ødel ånder, at få hjelp. Bruk for omsorgan og hjelp fra øren. Vi kunne kalla dette kanskje samhjelp. Tog så tøytningar mykje at vi tar velfungerande stånar og sjukhus. At vi via djeva få. Vi nevnte kærløykan. Tog jeg så løser kærløykans kjelta. Vi hadde øysa av henne, drekke av henne, så var det best møyre etter ui henne. Og dette kunne vi iverføre av atlar omstøver og vieskifte, og atlar tar ønstaklingar som letja sutt uikast til å gjeva nasta sønnen omsorgan, vidring og vise alit bar veier. Slug gjever møyre enn det drenar, gjever sanna glede til torra, og heva lagt nastanon, grannanon, vinanon, gerande stegen. Og legger Paulus apostla træt, at slukt arbeid ikke borsterspilt og i herren. Men vi så leser, så vi her og fylja Annelise. Annelise, som i det var til kvultarboren, hun var født og her folket, og vokset opp i Klokkargården, i utkanten av her folket. Datter av Laura og Nils Nikolaisen. Her vokset hun opp sammen med sine 4 søskender, eller de var 4 søskender, Ole og Mogens og Botel. I landbruk, hvor man hadde køer, grise og fjærkre, og en tid som på mange måter forskjellig fra vårt. Efter mellomskolen kom hun 17 år gammel til Færøerne, hvor hun var i 1 år. Hun ekspederede i Simme Musikhus og i huset hos Jorunn og Erling Simonsen. Etter dette så fører hun av sjukrasystra skola og lærte til sjukrasyster av Roskilde sjukhuset. Der lærte hun til sykepleisk. Hos felles venn møtte hun sin livscelle Mats og ble det videt i her folkekirken den 5. april i 69. Og i 44 så flotte familien til Førja, her Annelise fikk arbeid og atroi av landsjukhusen. Annelise ville utbygge seg videre, og hun lærte til sjukrassyster. Sjukrasystra lærere. Og hei tar egenløykar, og i våre førning rundt gode, empati
allit vidring. Og var vidt til at utbyggva nekvar sjukrasystrar. Og når hon la sjukraleverne, så var det flere av henne fyrverande nærmengen mittlomtarra, som gav henne hotla og gav røkt. Vær hon og familjen tar man takksom, og skulle de hava beste vimeler. Her var kærløyke, sunter og i verket. Annlisi hei òsne sønne ahua mal. Virken og ahua som. Alt og nær så lesonek og vær listalige ahua og taunleika ahua. Domte at oppleva. Oppleving heldre enn materiell ting som til søtte. Av sønnen og torra mange ferien til utanlanda. Ja, Mats nevnte at jeg hadde vitsa og i høyle 39 land. Skåa var her listasøvn og var til opera og konserter. Og hentan ahua gav hun vujare til neste generasjon. Sjálv var hun òsne holdt år av Listahaskola av Langeland. Annlisa var òsne virken av øren øtjen. Hun brente fire kvinnesøkjene og lykarat. Betulja virken og i kvinnerørslene og gav ut blæje som vid minnast så sjokker. Og hun arbeidde for lykalønn og lykarat. Annlisa gikk fullt og holdt opp ut det som hun tøkst vi, som hun gikk opp i. Virken i dansefrøye sammen med Mats. De var i Argentina og heima undervurst jo nøysene som vi vita og de i tanko. Verskapet la vel fyrir at halta vel fyrirrøykajar taler. Tala henne vel fyrir at fyrirrøyka seg og gjøre dette her vel. Gau minne, de i òsne dyrabære førningur av livsløgene. Men ikke glemt jo familiene. Familien hei så ekvelia nekva tuja. Mats og Annlise finko bøttene Nils, Anneke og Niklas. Og fyrsta med bøttene. Ranva kom, og nå det så tjej. Hese var stora gleden og lov i henne, og var teipet gav og app, som i kærløyka, rulkave, lov, badnatorra og etterkommere. Og i honalien omkvarve ved landavegen, her hun tjuklai kvannan vøkstur. 8-4, i havanen hoksje, her som blommer vaksa, og tandeine var her, var i abbabøttene at henta ber av trøvene. Her var det nøyslo orster, og så gikk og høst, så honalige og rundan om. Og innan Dora så var det familien. Og binteklubberen, vi gav vinkånen, han i øysene, så allstøren tøtning. Vi sier i dag takk for Annelise, og legger nå minne om henne i Guds kærlighet, i Guds kærlighetsarme, der hvor vi alltid best bevaret som mennesker. Herren styrke tikkene som verda og i sorg og sakne. Mats, Nils, Anneke og Niklas, og så sviarfølgen i øysene, og ommebøttene. Søskende og familie, pårørende i Danmark, og her og i Førjum. Familie og viner og arbeidsfellover.
God giver nu Annelise en særlig hvile, og oss alle på Herrens dag en gledelig oppstandelse. Guds frier være vi her. Guds frier være vi okkon ødlom. Og i hessen åren så vil hiane fra altaren og Vesterkirkene løse fri iver minne om Anne Lise Vinter. Frier Guds ter være vi, oi om æver, Herrens fri. Lät okkon bia. Gå og god og himmelske fægir. Til som i løvsela påskamorgnen røste såntun opp fra hennom deg. Vi sier at her er det takk for Annelise, og takk for løyvi, og vi gjenke og medgjenke vi glede og sorg. Hjelp okkna sirke og sakna okkar kære, men ikke som teg og jonga vevnøya. Lät okkon heratre møte kvøyligene kristne vevnene, her som tog ljøse og okkara øynasta bjergjen. Og hjelp okkona vinna sier av deg hans øtta, og i vissare vevn om opprøst og evet liv. Og minn okkon til endans å, at her til som tjeler der okkara, så at vit og hjertans øynfeltene lukka som fæta trunna av Jesu Krist. Det ber vi om, og Jesu navn. Amen. Og vi får nå at Sintja i skjermet navn og i grøynta kvite, og at han til så får vi at høyre mannskjøre Sintja undlen solmon tja Sanchin tja Annelise. Russiskan, av utländskan øyter han nå Nigur Sol, men til Sintja han av russiskan. Til er at han avbida sunnkje nummer 302 og 20 nå. Ja, vi Sintja nå nasta salm. Vi skjer med navn.
for det erværende, takka öllum hjertelige, som imskan hatt av sånt hjelpseme og samkjenslo, og så nå kommet her i det at fylgja analyse til hennara søgnasta kvultarste. Og en særlig takk skal være til torra og i våre omhenna av hospitalen om disse sørste togene, og til sjuklinga hotellet nere i København. Hjertelig takk for røgt og menneskekærløyka. Og så skal jeg si fra at etter gjerarferna så det hjertelig velkommen nian og i dansefrøye oppe i Gondadalen. Hjertelig velkommen nian og i dansefrøye og i Gondadalen. God velsigne så okkon öll. Og vi ber nå at synge at han søgnasta salmen som Jesus til vårt salargagn, og vi gjør som vant vi røys okkon og med.